Ståle, I har forlænget aftalen med Daniel Manker frem til sommeren 2017. Hvad er baggrunden for, at I har gjort det? Det er jo fordi at vi har en gjensidig interesse, både fra Dennis side og fra vår side, til at han skal bli en FCK-spiller. Både på kort og lang sikt, det er han jo ferdig med å bli. Han har spilt noen kamper fra start nå, han har hatt fin framgang. Han har et stort potensiale, noe er litt uforløst enda. Det må vi jobbe for å få fram enda mer av, og så håper vi at at Danny kan være en sentral og viktig brikke for oss. Det hurtigere, jo bedre. Hva er det for noen evner på banen han har, der gør at du ser ham som en fremtidens FC København-spiller? Han har jo speed og gjennombrudskraft. Og så er han et godt hode, en god dreng, som har jobbet hårdt over lang tid, vært tålmodig. Det har gitt framgang. Og så er han ikke the finishing article enda, men når jeg sier finishing article, så er det litt sammenblanding med det som han måske mangler, og det er litt flere mål, litt flere assist. Det å fullføre alt det gode han laver tett inn på målet. For eksempel i går mot Viborg, hvor han trekker ballen godt inn i deres straffesparkfelt, og der de store drengene kølerne i hjørnet, så går han midt på keeper. Så det er jo den siste biten der. I har givet ham en del spilletid på det seneste, og også en startplads senest her mod Viborg. Hvad er næste skridt for Danny? Hvis du spørger Danny, så er det helt sikkert at få spille jævnt og trutt på første hold, og i hvert fall oftere end det han har gjort, og det har nu alle muligheder til. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.